Kjære landsmøte, har dere hørt den vitsen om de tre fylkene som gikk inn på en bar, traff på Jan Tore Sanner, og da de gikk ut igjen var de blitt Blakke og Edviken? Ja, det er en vits, men den er ikke så morsom. Å skulle forene alt mellom Hallingsvassdraget og Hallingskarvet under ett fylkesvåpen høres jo ut som et eksotisk prosjekt. Men villrein og villsvin har ikke så mye til felles som navnet skulle tilsi. Avstanden mellom folk og beslutninger er blitt veldig mye lenger. Politikere med kjennskap til lokale forhold er det blitt betydelig færre. 51 kommuner håndteres best gjennom kommuneregioner. Det er litt mye å håndtere hvert enkelt. Derfor er det ikke så rart at 73% av de fra Østfold vil oppløse Viken. Det er ikke for sent å snu, det beviser Senterpartiet. Å vise at identitet og tilhørighet har noe å si når vi skal dele inn fylkeskommuner. For alt handler om folk, både de som bor politikerne som skal ta beslutningene. Tro det eller ei, politikere er ikke sjeleløse kynikere, men folk som er opptatt av å gjøre en forskjell for lokalmiljøet sitt. Det er ikke så mye lokalt igjen i Viken. Tilhørighet og patriotisme betyr noe når man skal lede. Engasjement betyr noe. Østfoldsjela er ille bra. Pølse i vaffel, Henning Kvitnes og Ermen i Kermen. Selv om det ikke er direkte har noe med kollektivtilbud og videregående opplæring å gjøre, har det vist seg at det også handler om folk. Og når systemene blir for store, da blir folka litt borte. I Senterpartiet jobber vi for det motsatte. At beslutningene skal tas nær folk, og at de treffer de som beslutter de tingene på butikken. Derfor gleder jeg meg til å jobbe gjennom valgkampen med årets slagord på ryggen, Østfolding til jeg demmer. Kjære landsmøte, vi krever votering over vårt forslag i resolusjon nummer 1, og håper på støtte for endringsforslaget fra Østfold, Buskerud, Akershus på linje 60. Takk.